Hei og velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jaren. Jeg programleder her i dag. Med meg i studio her Oddvar Linkas. Velkommen til deg, Oddvar. Vi skal jo fortsette i dag med samtalen vår om tro. Og i forrige program så samtalte vi om de mange forskjellige hebraiske og greske ordene som står i Bibelen, som blir oversatt i vår norske Bibel. Med tro. Med tro, ja. Og det var mange ord og forskjellige betydninger av ordet. Men vi så også på hvordan troens fundament for oss kristne er bygd på Gud og på Jesus. Ja. Det er altså snakk om hvem og hva vi tror på. Ja. Men vi snakket også om resultat som vi får av troen og det å tro i praksis. Ja. Men hva skal vi snakke om i dag, Oddvar? Ja, vi fortsetter vel der vi slapp, tenker jeg, og snakker litt grann om troen, den får en manifestasjon, kan du si, av den hellige ånd. Mm. Og det er jo i grunn den som bringer både troen i gang, og som skaper manifestasjonene. Mm. I menigheten så skal jo også den hellige ånd være den som gir oss det som vi kaller for åndelige nådegaver, åndelige tjenester. Ja. Det er jo tjenester som Gud setter i menigheten. I dag så velger man ofte inn med stemmelapper, hvem som skal bli forstander og evangelist og alt det her. Ja. Det er jo et helt ubibelsk mønster egentlig. Ja. For Bibelen sier Gud satt i menigheten. Mm. Noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder, og noen til lærere. Ja. Det er fem sånne tjenesteembeter som Gud setter inn. Mm. Og der skal ikke mennesker ha sine hender bort i det. Nei. For mennesker kan samles, menigheten kan samles, og forstå at det her er en som har en evangelisttjeneste. Mm. Og han vil vi bruke i menigheten. Ja. Ikke sant? Mm. Forstå at han... Han har fått en lærertjeneste av Gud. Ja. Han vil jo bruke. Ja. Det, er sånn det skal være. Det er ikke dem som skal bestemme hvem som skal bli lærer. Nei. Men Gud utruster til disse tjenestene, og så skal det fungere i menigheten. På samme måte så setter Gud nådegaver i menigheten. Ja. Og det tenkte jeg faktisk vi kunne lese det litt fra 1. Korinterbrev 12, der det står om disse nådegavene. Når det gjelder de åndelige gaver, brødre, så vil jeg ikke at dere skal være uvitende, sier Paulus. Mm. Han vil at vi skal ha greie på at det er noe som fungerer i menigheten, noe som den hellige ånd bruker for at menigheten skal bli det Gud ønsker. Mm. Ja. Og da står det åndens åpenbarelse, altså måten som den hellige ånd virker på, den blir gitt til enhver til det som er gagnlig. Mm. Gud ser hvilken nådegave vi er i stand til å bruke. Og noen av nådegavene er det faktisk sånn at Gud tar for et øyeblikk og gir den nådegave i et møte. Mm. Neste gang så gir han den nådegave til en annen. Ja. Andre nådegaver kan du ha med deg hele tiden gjennom livet. Mm. Men Gud vet hvem som kan brukes til den og den oppgaven. Og så står det litt om hva dette er. For en blir det gitt visdomstale ved ånden. Mm. Og til en annen så blir det gitt kunnskapstale ved den samme ånden. Kunnskap og visdom, det er i grunn noe som heter menneskelig kunnskap og visdom. Mm. Men her er det snakk om Guds visdom og Guds kunnskap. Og den ligger på et langt høyere plan enn menneskets. Ja. Og for forskjellen, kan du si, på kunnskap og visdom her, den kan vi jo nevne sånn veldig enkelt, at kunnskap, det er å fortelle om situasjonen slik han er. Visdom er å fortelle om løsningen på problemer og vanskeligheter. Så begge disse deler, de behøves i menigheten. Mm. Og at mennesker kan være med å løse problemer for mange ved å bruke disse nådegavene.
Og så står det en for tro ved den samme ånd. Jeg nevnte i forrige program at i 30-oversettelsen vår så står det trofasthet. Ja. Men her står det tro. Nei, her, når det gjelder nådegaver står det tro, både i 30-oversettelsen og her. Men når det gjelder Galaterbrev og åndens frukt, så står det trofasthet i vår. Men tro, det er altså gitt av den samme ånd. For en annen får nådegave til å helbrede ved den samme ånd. En annen får kraft til å gjøre undergjerninger. En annen gave til å tale profetisk. En annen gave til å prøve ånder. En annen får ulike slags tunger. En annen av tydning av tunger. Mm. Så her er det forskjellige tjenester. Ja. Og så står det at alt dette virker den ene og samme ånd, som deler ut til hver især, ettersom han vil. Ja. På andre steder i Bibelen så står det streb etter de største nådegaver. Da. Mm. Streb etter disse nådegavene. Og Jesus vil vise oss en annen vei, eller den rette veien da, så han peker på den kjærligheten som nådegavene skal brukes. Mm. Men det som er spesielt at Guds ånd deler ut ettersom han vil. Ja. Så vi kan i grunn ikke velge hvilken nådegave vi vil ha. Nei. Men Gud ser hvem som er til gavn for oss, ja, og i hvilken form vi kan formidle den nådegave ut til andre, så det også kan bli hjelp for dem. Ja. Så det er jo sånn det fungerer. Så det med den hellige ånds åpenbaring, det er jo viktig da, ja, i menigheten for at troen skal få komme fram, ja, ja, og fungere. Så det er ikke noe mennesker kan ta av seg selv. Men i Hebreerbrevet 11:1 så står det «Tro er full visshet om det vi håper, mm, og overbevisning om ting vi ikke ser». Ja. Så troen den strekker seg veldig langt. Ja. Ja. Absolutt. Men egentlig, sånn menneskelig sett, hvis du tenker på den naturlige troen som vi har, mm, så tror vi hver eneste dag vi er på noe vi ikke ser. Ja, gjør jo det. Ja, hvis du står opp veldig tidlig om morgenen, det er mørkt ut, og så går du bare og trykker på en bryter, så tror du at inni de ledningene går en kraft. Mm. Du ser jo ikke den. Nei. Du tror den er der. Ja. Ja. Så vi er jo som mennesker vane med å tro på usynlige ting, og enda mer nå i den verden vi lever i med datateknikk, ja, og alt det her. Ja, det trådløse si. Ting. Og, ja, hvor alt det her kan fare rundt i lufta og komme fram til det andre enda av verden. Og, ja. Så vi må jo tro på det usynlige faktisk i vårt naturlige liv også. Mm. Så det skulle ikke være så vanskelig å tro på det usynlige, den usynlige verden når det gjelder Gud heller. Nei, det kan du si. Det skulle ikke det. Nei. Nei. Men vi hører jo ofte at man skal benytte troen i forbindelse med kamp som vi møter i livet i hverdagen. Kan du si litt mer om det? Ja, når det gjelder kamp så er det klart at det er ikke noe koselig å snakke om kamp. Men allikevel så må vi erkjenne at alle mennesker på et eller annet felt i livet møter en kamp. Mm. Den kampen kan være på helt forskjellige områder, og det den ene synes er veldig vanskelig, den synes den andre, det er vel ikke noe. Ja. Ikke sant? Ja. Men så kan det også være motsatt. Mm. Ja. Det du synes er ingenting, det synes jeg er veldig. Ja. Så det spørs hvilket område i livet som vi har den største kampen. Mm. Men Gud, han gir jo ved den hellige ånd da, som vi snakker om her, så gir han jo oss mulighet ved den troen vi har fått til å seire i kampen. Ja. Det er fint. Ja. For at det er en kamp. Nå sier jo Paulus, han skriver jo blant annet om at i vår egen kropp, i våre egne lemmer, så er det strid. Mm. Det er to naturer som driver og kriger med hverandre. Ja. Det er den menneskelige naturen og den menneskelige tanken i forhold til Guds tanke. Mm. Og da er det jo om å gjøre det, at vi gir oss over til Guds tanke og ikke tenker for mye menneskelig. Ja. Men Gud har lagt det på et veldig lavt plan,
for at vi skal gripe det. Og det står jo faktisk at ikke en dåre skal fare vill. Mm. Tenk det. Så, vet du hva en dåre er du vel? Ja, ikke. Det står i Bibelen det. Ja, idiot. Ja, det er en idiot. Og så direkte oversatt av hva en dåre er. Det er den som sier at det ikke er noe Gud. Ja. Så det finnes en del av dem i landet. Det gjør det. Det finnes i høye posisjoner også. Ja. Men vi får sende hilsen til dere dårer også da. Hvis du gjør det. Ja. Det finnes en Gud. Ja. Uansett hva du tenker, så finnes det en Gud. Og dette her med den kampen som vi møter, så står det i 2. Korinterbrev, for selv om vi lever i kjødet, så fører ikke vi en strid på kjødelig vis. Altså det betyr, selv om vi lever her som mennesker, så er ikke den kampen som vi har i åndeverden den samme som en kjødelig strid, der vi går til rettsaker og alt mulig for å vinne seier. Nei. For våre våpen er ikke kjødelige, står det. Nei. Men de er mektige for Gud, til å bryte ned festningsverker, og rive ned tankebygninger. Mm. Så du forstår at hvis du tar imot Jesus, du som er en dåre for eksempel, ja, så får du noe som kan bryte ned tankebygningene dine, som er helt feil. Ja. Du får noe innabords som vil bryte ned og ødelegge det som går på tvers av det som hører Gud til. Mm. Og du vil oppleve et helt nytt liv. Ja. Helt nytt liv. Og det står at vi bryter ned enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Og ta enhver tanke til fange. Mm. Så tankene kan komme til deg etter du har begynt kampen nå. Ja. Men de blir lagt under lydighet mot Kristus, står det. Ja. Så hele tiden kan vi få tanker som kan stride mot det vi egentlig tror på. Mm. Men da overgir vi oss til Kristus. Ja. Og tror det som Bibelen sier. Mm. Jeg kan huske jeg jobbet på en skofabrikk en gang. Og da kom det en bort til meg og så sa han det. Du sier at du tror på det som står i Bibelen. Ja, jeg gjør det, sa jeg. Ja, sa han, men det står at Peter gikk på vannet. Tror du det da, sa han? Så husker jeg at Gud la svaret ned i meg. Mm. Jeg sa det at med mitt hode så greier ikke jeg å tro det. Men fordi at det står, så har jeg valgt å tro det. Ja. Troen er i grunn et valg. Ja. Vi må velge å tro. Mm. Velge å tro på evangeliet. Ja. På tross av følelser, vårt eget tankeliv og alt det der. Mm. Men jeg husker jeg sa at den i samme slengen, så sa jeg det at hvis det sto i avisen, sier jeg i annonse om at i morgen så kommer det en kar fra Amerika som skal gå på vannet nede på Tolboplassen. Jeg er sikker på det, sier jeg. Hvis det sto i avisen, så hadde du vært der for å se den. Ja. Enda du ikke tror på at Peter gikk på vannet, ja. Så hadde du vært og gjort på det og sett på det der som helt sikkert hadde vært et triks. Så troen, den greier å gripe til og med sånne ting. Ja. Men den troen som vi har, er jo bygd på noe som er fostere enn annonser om amerikaner. Ja, vi er det. Absolutt. Men mye bedre. Så her er altså snakk om å være ledet av Herren og eie fred og troens hvile, egentlig. Ja. Selv om det er store vanskeligheter og problemer og sånn. Det kan være arbeidsliv, ekteskap, skole, økonomi, kan være hva som helst. Ja. Å stole på Gud og regne med at han hjelper. Ja. Det er viktig. Ja. Dette er jo spesielt da, det vi snakket om her, at denne troen blir jo en hjelp for oss gjennom hele livet, uansett hva vi møter. Ja. Den blir jo faktisk som en del av vår tilværelse som gjør at vi er i stand til å leve, rett og slett. Det er faktisk noe som vi må bruke hver dag. Ja.
hver eneste dag, når vi leser Guds ord, når vi snakker med mennesker, når vi blir møtt med og konfrontert med forskjellige spørsmål, så må vi bruke den troen som Gud har gitt oss. Og vi har et skriftsted som står rett ut om det, i Hebreerne 10, men den rettferdige av tro skal han leve. Tenk det. Ja. Nå står det jo komma på et sånt et fint sted her. Det står den rettferdige av tro. Det er altså den som har tatt imot Jesus og blitt rettferdiggjort av tro. Ja. Den rettferdige av tro, skal leve. Ja. Så det er veldig viktig å vite hva du har i Jesus og det han har gjort for deg på Golgata. Ja. Det lever du på. Ja, absolutt. Du gjør det. Ja. Ja. Når troen er så sterk, da må den jo for all del bevares, sånn at vi ikke mister den, og samtidig mister kontakten med Jesus. Ja, må det. Ja. For det står, vi har fått del med Kristus, så sant vi inntil enden holder fast ved den første fulle visshet, eller tro da. Ja. Så troen som vi har fått, den må vi holde fast ved. Mm. Ikke glippe der. Nei. Det er liksom vår side av saken. Mm. Alt det andre har Jesus gjort. Ja. Så vi må bare tro. Ja. Ja. Har du noen skriftsted som taler om å holde ut i tro? Ja, det er et veldig fint et her. Ja. Første Tessalonikerbrev. Det fant jeg fram før jeg skulle hit. Ja. Tenkte det skal jeg bruke. Ja. Der står det, vær alltid glad. Ja. Be uten opphold. Ja. Takk for alt. Mm. For dette er Guds vilje for dere i Kristus Jesus. Utslukk ikke ånden. Nei. Forakt ikke profetisk tale. Prøv alt, hold fast ved det gode. Mm. Hold dere borte fra all slags ondt. Og så avsluttes det med, må han selv, fredens Gud, hellige dere helt igjennom, og må deres ånd, sjel og legeme bevares fullkomne, ulastelig ved vår Herre Jesu Kristi komme. Han er trofast som kalte dere, han skal også gjøre det. Ja. Han er med på dette også. Ja. Vi skal ikke si om han må være glad. Nei. Nei. Han skal gjøre det. Han skaper gleden i hjertet. Han skaper freden. Ikke sant? Han skaper bønnetrang i livet. Det står jo ikke han be uavlatelig. Det merker vi jo i hverdagslivet vårt også. Vi snakker med Jesus når vi setter oss i bilen og drar på jobb. Og vi snakker med når vi er på kontor og kommer opp i noen spørsmål, og så er han der som en venn ved siden av oss og kan gi oss noen svar. Mm. Det er fint. Ja, absolutt. Ja. Det er jo et fint mønster det du snakker om her, å følge. Ja. Og dette er jo prøvd av mange mennesker, og det har gitt seier i livet der prøvelsene kan ha vært store og tunge. Ja. Men vi ser dessverre at noen også faller bort ifra troen når de møter vanskeligheter. Ja. Det er andre ting som lokker, og de møter fristelser og sånn. Har du et skriftsted i forhold til dette? Ja, det kommer jo fristelser, det gjør jo hele veien. På grunn av at vi er mennesker, så fristes vi vanligvis gjennom de sansene vi har. Syn, hørsel, luktesans, smaksans, følelser. Ja. Det er som regel derfra. Det som vekker fristelsen kommer gjerne gjennom det. Mm. Men innerst inne så er det den gamle naturen som er åpen for fristelser. Og på den måten så ble jo Jesus prøvd, vet du, når han ble ført ut i ørken for å bli fristet. Ja. Da er jo visse kristne retninger som, jeg vet ikke om jeg skal kalle det kristne retninger engang, men de mener jo at Jesus ble sendt ut i ørkenen for å bli fristet av djevelen, for at Gud skulle se om han greide det. Ja. Men det blir jo en helt feil vinkel. Ja. Han ble ført av ånden ut i ørkenen for å bevise at han ikke kunne la seg friste. Ja. Fordi han var Gud. Ja, takk og lov. Det er fint. Ja. Men vi som mennesker, vi kan bli fristet. Mm. Og derfor så står det i Jakob 1. Salig er en mann som holder ut i fristelse. Ja. Når han har stått sin prøve, skal han få livets krone, som er lovt av dem som elsker ham. Ja. Det er fint. Ja.
Det er fint. Ja. Nå begynner vi å nærme oss slutten av dette programmet, Oddvar, men til slutt så skal vi se på om Gud egentlig ikke bare har gitt oss tro som gjør at vi skal kunne seire i de forskjellige situasjonene i livet. For i en verden som vi, den verden vi lever i dag, der møter vi stadig angrep fra den onde åndeverdenen som vi har snakket litt om her. Men man behøver beskyttelse. Kan du si litt om det? Ja, i det militære i Bibelens dager så fikk de en rustning. Ja. Gjorde det? Ja. Og den rustningen illustreres også som en åndelig rustning. I Bibelen. Mm. Og den står om i Efesbrevet 6. Ja. Og da skal jeg ta med det her til slutt. Der er Paulus som sier til Efesermenigheten, og Efesermenigheten, det er kalt, Efesebrevet er kalt for menighetens brev. Mm. Det er bare sendebrev som ble sendt rundt flere menigheter enn i Efesus. Ja. Og så det er typisk brev til all Guds menighet. Mm. Og der står det, for øvrig, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Ja. Altså ikke i oss selv, men i Herren. Ja. Ta på dere Guds fulle rustning. Mm. Så det finnes en full rustning, og vi skal se litt på den til slutt her. Og da kan dere holde stand mot djevelens listige angrep, så Gud er også klar over at det blir noe angrep på oss. Mm. Ja. For vi har ikke kamp mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter, mot verdens herskere i dette mørket, mot ondskapens ånd der i himmelrommet. Og så står det i det 14. verset her, vær da ombundet med sannhetens belte. Ja. Sannheten er jo absolutt det viktige. Her er sannheten. Mm. Hele Guds ord er sannhet. Ja. Ja. Og det er et belte som vi kan ta på oss for å bevege oss. Mm. Det var jo sånn i gammel tid, jeg skal prøve å få rekke oss på sak til, i gammel tid så var det sånn at de bar kjortler, kapper, ja. Og utenpå kappene så var det belte. Mm. Når de satte seg sånn som vi sitter nå, så løsnet de belte. Ja. Og hvis de skulle reise seg og gå, så var kappene for lange til at de kunne gå. Ja. Så de dro opp kappene og bandt om seg belte. Ja, akkurat. Så det betyr at uten belte så kan du ikke gå. Nei. Du kan ikke vandre videre. Mm. Du kan sitte, du kan være i stillstand. Mm. Men du kan ikke fungere, du kan ikke gå. Mm. Så det er det første vi oppmuntrer oss til. Det er å ta på sannhetens belte så vi kan bevege oss. Ja. Det er fint. Ja. Men så står det mer her. Rettferdighetens brynje. Mm. Ja. Rettferdigheten, det var jo den som vi fikk ved tro på Jesus. Og brynja, den er for hjertet. Ja. Rettferdighetens brynje. Når djevelen angriper og sier, du er ikke rettferdig, ja, ja. Så når ikke det inn. Nei. Nei, det når ikke inn. Så, og sko på føttene som fredens, beredskap til fredens evangelium, det som fredens evangelium gir. Mm. Sko på føttene må du ha også for å bevege deg. Ja. Så når Peter var i fengsel, han har tatt av seg sko og lagt seg til å sove i fengselet. Ja, ja. Så kommer en engel inn i fengselet og så sier han, stå opp og ta på deg skoene og følg meg. Ja. Altså, det å få på seg skoene, det betyr å settes i sving og komme i gang og fungere. Ja. Og Peter, han gikk jo imot selve jernporten når han fikk på seg skoene igjen. Ja. Gjorde du det? Ja da. Og så har du troen selv. Mm. Da har du tro. Ja. Det er det vi er inne på her. Ja. Troen, det beskytter oss mot alle piler som kommer for å ta liv av deg. Ja. Det er bare å vende skjoldet. Mm. Og så ta på deg frelsens hjelm. Det bevarer sinnet ditt, tankene dine. Ja. Ja. Så du har alt sammen rettet på Jesus. Mm. Så ikke noe av sinnet ditt blir forstyrret i kampen, hete. Ja. Det kan det bli. Ja. Ja. Og så står det åndens sverd. Ja. Det er det eneste av rustningen som er både et angrepsvåpen og et forsvarsvåpen. Ja. Det andre det er forsvarsvåpen, men åndens sverd det kan brukes både som angrep og som
forsvar. Som forsvar. Ja. Og hva er dette åndens sverd? Det står, det er Guds ord. Mm. Det er det vi har her. Ja. Er åndens sverd. Det er en ting jeg vil nevne til slutt, og det er at dessverre så har ikke den rustningen noen dekning på ryggen. Nei. Bare i fronten. Og det betyr at du aldri skal snu djevelen ryggen. Nei. Men Guds ord sier, stå ham imot fast i troen, så skal han fly fra dere. Ja. Vi skal ikke fly for han. Nei. Men han skal fly fra oss. Ja. Så det må være en appell til dere som lytter og ser. Stå djevelen imot fast i troen, ja, så skal han fly fra deg. Ja. Men jeg tenker det, Oddvar, at du har nok mer å si om tro, så vi får komme tilbake til et annet program. Vi blir vel aldri ferdig med det. Nei, det kan du si. Ja. Men nå er tida gått fra oss, ja, så vi er nødt til å takke for oss her i studio. Og med det så sier vi på gjensyn.